Jeg er organisert i Fellesforbundet, for jeg føler at vi sammen står sterkere hvis det skulle skje noe. Det er jo en trygghet å være organisert. Det betyr tilgang på veldig god kompetanse, kurs. I tillegg så har det vært et veldig godt fellesskap. Det er da du er med i fellesskapet når du er organisert. Det er stort spekter når det gjelder Fellesforbundet. Det er jo både hotell, restaurant, bussjåfører, byggerer. Og alle jobber jo mot samme mål. Det er andre på andre siden av fjorden som sliter med akkurat det samme, og vi kan prate i lag og bli bedre av det. Så det fellesskapet, det er jo gull verdt. Fellesforbundet hjelper arbeider. En person prøver å lyfte opp stort tre. Ikke sjanse, men når det skjer med 100 folk, det er hjelp. Det at så mange er organisert på verkstedet der, er sikkert med på å styrke samholdet. Du føler at rettighetene dine blir ivaretatt, og du er med på å ha noe å si for arbeidsmiljøet, lønner de, likestilling. Vi jenter må følge det vi selv ønsker å gjøre på. Ikke gå helseveien kun fordi det er det som er vanlig og det alle andre gjør. At vi får rettferdig lønn til den jobben vi gjør. Da liker jeg å ha en sånn felles ordning at vi står sammen og retter våre krav dit de skal. Det er mange der ute som ikke vet hva de går glipp av ved ikke å ha en tariffavtale. Hvis vi skulle gjøre det hår enkelt, kunne i verste fall bli differensiert lønn. Og det er jeg så sterkt imot som jeg kan få sagt det. Jeg husker når jeg gikk ut av skolen at det var folk som gikk inn på helt hårreisende avtaler bare for å få komme innenfor. Derfor er det veldig viktig å være organisert. Da får du hjelp hvis det skal være det. Jeg er helt sikker på at vi kommer til å klare å bygge fremtiden sammen.